Det er litt koselig at det er så få views på videoene, for jeg føler vi er en liten gjeng som samles her og ser på videoene, som har felles mål, felles mindset, som ser litt likt på livet da, samme perspektiv. Kommer jo selvfølgelig til å gro den gjengen her, håper jeg. Eller den har gjort det allerede. Det er ikke lenge siden jeg hadde 200 subs, så nå er jeg 400, men uansett, det er litt koselig at det er en sånn liten gjeng som er litt like da. Jeg tenkte på det på slutten av forrige video, det jeg skrev på slutten, hvis det er noen som så helt til slutten, at chill litt her med de andre som ser på videoen. Det er en søt liten greie, ass. Wholesome, wholesome moment. Sånn, nå kan jeg matche den talopptak med videoen fra kamera. Kameraet er så langt unna, så jeg bare tenkte da ta opp lydopptaket med telefonen. Pretty smart guy, eh? Bare synker det senere i programmet. Så, i dag vil jeg snakke om kreative tips til trening. Som kanskje ikke er så vanlig å høre, fordi jeg føler liksom... Som en liten content creator da, så er det lett for dere å gå til andre større content creators som også har en større bakgrunn innenfor evidensbasert forskning til hva som er bra trening, ok? Jeg kan komme opp med flere kanaler som gjør en bedre jobb enn meg enn å forklare konsepter og teknikker og treningstips enn det jeg klarer, så jeg tenker kanskje jeg kunne gått gjennom noen av de smarte tipsene jeg har til trening som går mer på å tenke seg om. Så første tips er vær kreativ med maten og når du spiser den. Når jeg har fridag så bruker jeg ofte det som en cheat dag eller refeed dag fordi da har jeg ikke noen trening den dagen, altså vil ikke kroppen min trenge like mye proteiner, i hvert fall på kvelden som rett etter trening, dagen du har trent, og morgenen og dagen etter. Så kvelden etter en treningsøkt, på dagen du har fri fra trening, få inn flere karbohydrater, cheat meal, for da trenger ikke kroppen like mye proteiner. Carb cycling går litt på samme greia. Grunnen til at jeg kan holde styrken så godt i benk på cut, i hvert fall jeg fokuserer hovedsakelig på benken, er fordi noen økter før en tung økte benk, så gjør jeg carb cycling, så jeg har samler opp carbsa mine til kvelden, eller i hvert fall eller dagen før benk, og heller spiser litt mindre carbs ellers i uka, og på de øktene som ikke krever like mye. Det her gjelder også calorie cycling, som er hvis du har deload, da trenger kroppen mindre kalorier, med mindre du er sliten, da burde du spise mye, eller mere. Så kroppen kan komme seg, men på deload, hvis du har energi, så bare spis mindre. Hvis du skal ned i vekt, så klart, eller ned i fett. Fordi da kan du spise mer når du har tunge økter. Dette er kanskje obvious for noen, men for andre så er det litt greit tips. Og så er det tips nummer to, eller tre. Det kan telle som et eller to tips, det jeg akkurat gikk gjennom. Men si tips nummer tre er livet ellers. Livsstil. Så søvn, stress, spacing av måltider og få i deg riktig næring, faktisk ta vitaminer, pek på de for mine står der, omega 3, multi, vitamin D3, men D3, og vitamin D i hvert fall, magnesium, hvis du trenger alle de her da. Jeg gjør det for å være sikker, og fordi jeg spiser ikke så variert, den ærlig, jeg spiser mye kylling, spiser mye cottage cheese med yoghurt, korn, spiser mye proteinpulver, spiser litt kjøtt innimellom. Det er egentlig ganske ish det, altså jeg har glemt noen ting. Egg spiser jeg en del av, eggevitter, men ja, livet ellers. Det er veldig mange faktorer, hvis du skal være toppidrettsutøver eller bare få
få mest mulig og gjøre det best mulig på trening, få mest mulig av treninga, gjøre det optimalt, vel ordet jeg leter etter. Så der ville stolen min gå opp. Anyway, det jeg prøvde å si, hvis du vil gjøre trening optimalt, så må du ha det bra ellers i livet. Fordi restitusjon er så viktig. Det du gjør ellers i livet påvirker restitusjon. Søvn, utrolig viktig. Mange sier at ja, men jeg sovner selv om jeg har tatt meg en kaffekopp klokka 4, 5, 6, whatever, på kvelden eller dagen da. Det mange ikke vet er, det er bare en faktor da, men det mange ikke vet er at du kan sovne selv om du har tatt en skup pre-koffein. Du kan sovne uansett. Det jeg sa James English i videoen sin nå, du kan sovne etter en skup med pre liksom. Men koffein er fortsatt i kroppen, forstyrrer kroppen din, sånn at den ikke kommer i dyp søvn på lenge. Det er problemet. Hvis du har brukt dagen produktivt, du har vært og trent, kanskje gått en tur, vært ute med venner, spist rundt maintenance eller mindre, og du er sliten når du legger deg, ikke har fått koffein siden morgenen, sier klokka 12, så vil koffeinnivået i kroppen din være såpass lavt at kroppen kan optimalt sett gå inn i dyp søvn, og det er der de viktigste hormonbalansene, balanseringene, skjer. Så det er en viktig ting. Tips nummer 4. Tenk deg om når du trener. Folk har forskjellig kroppsmekanikk. Biomekanikk heter det vel. Og forskjellige gener. Muskelfester. Hvordan muskelen fungerer. Fordeler og ulemper. Kroppen fungerer forskjellig, er det jeg skal frem til. Så når du trener, så merk deg hvilket øvelser som kjennes godt og tar der hvor du vil trene. Arnold sa jo alltid mind-muscle connection, og det er noe i det. Det er noe i det, fordi jeg tar faen om du går an å tenke på muskler, så trener hun mer. Men en ting jeg vet er at hvis du tenker at du skal dra med ryggen når du trener rows, så kommer du til å bruke mer rygg og mindre biceps, fordi du prøver å dra med ryggen. Du kan dra mer med armen og gjøre den bevegelsen her. Du kan også dra med ryggen og gjøre den bevegelsen her. Så det er en ting. Det gjelder i flere øvelser, men også kjenne etter hvilket øvelser som treffer din rygg best. Det er veldig forskjellig hvilket øvelser som tar på muskelgruppen du vil trene i forhold til andre mennesker, rett og slett. Det er kanskje obvious, men tenk litt på det. Plutselig kjenner du at, oi fy faen, i dag, eller generelt sett, tar den øvelsen her sykt mye på ryggen min, på latsa, akkurat der jeg har lyst til å forbedre fysiken min. Tren 8-17 den øvelsen da. Det er ikke verre. Hvis du skal bli god på benk, så tren mye benk. Hvis du skal bli god på den øvelsen, hvis du vil gro en muskel du kjenner treffer bra, tren den øvelsen mye. Tren den øvelsen flere sett enn andre øvelser. En annen ting er, det er lett å føle seg nedfor når man er i defisit. Kroppen er sliten, har ikke tilgang på maten den trenger for å opprettholde et visst energinivå, fordi du spiser mindre enn kroppen bruker. Dersom man går ned i fett, så bare bevisst på det at du kan føle deg litt dritt når du er på defisit. Jeg merker det. Da er det viktig å bare, for å forbedre den mentale staten, gjør et eller annet for å vite at dette er ikke langvarig. Gå deg en tur, ta deg en dusj. Spis mat, og helst, vær så snill hvis du klarer det, spis sunt, fordi det er da kroppen trenger bra næring. Det er mange som tenker at, å faen, jeg har en litt dårlig dag, jeg er sliten, la meg sette meg ned og kose meg med noe digg. Sukker gjør det bare verre, kompis. Det er da sunn mat er viktig, næring, men ta vare på kroppen. Jeg fikk et spørsmål på Instagram. Eller, det var vel bare snakket med en kompis angående platå, tror jeg. Eller kompis, jeg kjenner vel så vidt karen. Kjenner ikke karen, egentlig. Fikk et eller annet, jeg snakket om platå, i hvert fall. Det er poenget mitt. Og jeg kom med mine tips. Og det her er kanskje bare, det her også er kanskje obvious for noen, men det er uansett fint å bli påminnet, eller helt sikkert hjelp for noen. Hvis du har platå. Det jeg svarte var, trener du nok av øvelsen, man blir god på det man gjør. Kjører du, han sleit med benk, kjører du få reps, tunge sett, man blir god på det man gjør. Hvis man vil øke i 1 RM, altså 1 rep maks, så må man kjøre 1 rep maks og rundt det. Så 2, 3, 4 reps, 5 reps kanskje. Viktig også at en 1 rep maks
sliter ut kroppen din, i hvert fall i benkpress, squat og deadlift, fordi det er slitsomt på andre deler av kroppen, det mentale nervesystemet ditt og muskler og ledd mer enn andre øvelser, og i hvert fall en rep maks, hvert fall hvis du sliter og det RPE10. Hviler kroppen nok, søvn og restitusjon, litt det jeg snakket om i stad. Spiser du nok mat, men også proteiner og næring, altså vitaminer og mineraler, er maten du spiser sunn? Dette her har store påvirkninger på treninga di. Det er veldig mange faktorer som går inn i trening, og det poenget tror jeg går gjennom til dere nå. Det er noe å være bevisst på. Har du noe å gå på teknikk, søk opp på YouTube, teknikk i styrkeløft. Det er veldig forskjell på å legge seg ned og kjøre flat benk. Eller altså flat benk, ja, flat benk hvor du ligger flatt på benken. Og kjøre benk med bedre teknikk, med kanskje litt arch. Presse gjennom hele kroppen og få inn løftebanen, treffe brystet her, og så ende opp her. Altså, gå herfra med den veien. Sånne ting. Teknikk, rett og slett. Og varierer du treninga, altså kjører du forskjellige øvelser i forhold til hva du trenger. Der er stolen på vei opp igjen, vet du. Kjører du øvelser i forhold til hva du trenger. Sliter du bånda av løftet, så kanskje du trenger mer bryst. Sliter du toppen av løftet, så kanskje du trenger mer triceps. Du kan også prøve å endre på teknikken i form av hvor bredt holder du. Dette er jo bare å teste ut. Du taper ingenting på å teste det ut. Plutselig så merker du at det er en 10 kilo økning bare for å holde bredere. Jeg hadde den syke framgangen. Over 2 måneder med bedre teknikk etter en økt med Jakob Florelli, så tror jeg gikk opp 10 kilo i benken eller noe annet. Så bare sjekk at kamera filmer. Det gjør det, vet du. Ok. Implementerer du progressive overload og trener tyngre og tyngre, og da ha for eksempel den ene økta, skal du klare 3 rep på 75 kilo. Neste økt, eller en gang i fremtiden hvertfall, så skal du klare 3 rep på 77,5, 80 kilo. Altså, du må trene tyngre for å bli sterkere. Det er ikke lett å gå opp i kilo i et løft, mindre du spiser over caloric maintenance. Sånn som du kan klare det, er vel hvis du har vært sterk før, hvis du er i begynnelsesfasen av trening, eller hvis du øver på bedre teknikk, som da er faktorer som er på en måte utenom det faktum at du må spise mer, så kan du faktisk klare å øke i noen øvelser, uansett mat. Kanskje ikke uansett, men skjønner poenget. Og sist men ikke minst, hvis du har et løft som er viktig for deg, siden du skal ta et tungt løft, hvertfall i mark og bøy, siden de krever mye av kroppen, men også benk. Hvis det er en milepæl, eller du er skikkelig fokusert på at den skal opp, så ta 2 dager før treningsøkta, eller 1, helst 2 kanskje, helt fri fra trening. Spis mer, så kommer du til å klare det. Eller, det kan jeg ikke si, men det kommer til å ha stor effekt på løftet ditt. Og la kroppen hvile 2 dager før. Spise en del, i hvert fall dagen før. Og da karbo, som binder vann og glykogen i musklene. Altså karbo blir til glykogen i musklene. Glykogen binder vann inn i musklen, som gjør deg sterkere. Jeg vet ikke helt om salt gjør deg sterkere, men det binder i hvert fall vann. Jeg tror kanskje det gjør deg sterkere også. Ikke quote meg, kan hende. Yo, what's up, guys? Det er streiket kamera. Jeg står i senga mi. Det er der jeg plasserte kamera. Jeg satt og chillet her. Anyway. Jeg var ferdig. Jeg var faktisk akkurat ferdig. Så jeg bare antar at det klippet gikk som forventet. Jeg har eksamen i morgen. Sosialpsykologi. Men jeg kom på noen tanker om denne YouTube-videoen her, og tenkte bare få det ned på, ikke ned på papiret, men inn på kamera. For det er noe jeg tenkte på det. Ofte når jeg, det her er bare tips in general, ofte når du kommer på en tanke du vil ha til senere, eller som er bra eller positiv eller et eller annet, ta opp taleopptak, få det inn på telefonen, så kan du høre på det senere. Det hjelper. Jeg går plutselig, jeg finner meg selv gående plutselig 5 minutter og forklarer et konsept til meg selv som jeg kommer på, og så hører jeg på det senere og bare, faen, det er sant, det kan være en YouTube-idé, et eller annet med skole, trening, hva som helst. Lurt å bare melke tanken mens den er varm. Jeg vet faen det. Hva er det det heter da? Det er et eller annet ordtak. Jeg vet da faen, altså. Jeg har i hvert fall ikke melke tanken mens den er varm, det er jeg helt sikker på. Men få det ned på papir eller inn på det, i hvert fall telefonen.
Vel, ønsker meg lykke til på eksamen i morgen. Jeg har vel hatt en eksamen når den videoen her kommer ut. Vet faen, det er mandag da i hvert fall. Vi får se når jeg legger den ut. Håper de tipsa her hjelper. De hjelper meg i hvert fall. Så... Kina blir bedre og bedre på kutt, altså. Gotta love it. Nei, sikkert. Som sagt tidligere, jeg kunne ut etter en ting. At alle skal vinne. Så... Om du føler noen andre kan ha bruk for tipsene, del videoen. Om du vil få alle tipsa til deg selv fra Secrets, ikke del videoen. Om du vil være med på turen fremover og bedre deg selv, sammen med meg og de andre som ser på videoen, subscribe. Og et faen, om du har lyst til å like videoen, om du synes den var bra, nyttig, et eller annet, like videoen. Så håper jeg alle har en fantastisk dag, fantastisk uke, så snakkes vi igjen. Alright, see you guys.